jeg sa til at enkvar tjeneste man ger uigode og ja, uigode, at hon vekser ui øynun, og hon vekser ui og iver øynun. Det er ting som man ikke har sett, og ikke har vært klar til å se, og gjørst for så snakk under Arne siden. Uansett hva man gjør, så kommer man til avvis mørk, og man ser avvis dybder, avvis ting, som man klar til at gjøre. Også i samband med bibeltøying. Man fer jøkken teksten, og kanskje jeg begynner vi er man iver støyvur til man er egentlig benjen. Men så, ikke til at man linkast, ikke til at man slappast, men man ser til at det rette er at, ja, og i det store og høyla halda det så, at det er år for år og punktligt purasta alla stedene. Men i avvisen føren løser man da et sinter opp. I avvisen føren skifter man avvis år ut. Ikke vi år som har en helt annan tøytning, men andre år som djeva teksten et hagre vire just her, få han å sita betre, flåa betre, ljøa betre. Sarstut han faktuelle rattløygen, han er åt vire. Du kan hava at han faktuelle rattløygan og i topp alla stedene, men teksten kan flåa ytla og sita ytla. Så er det ikke gjørt en gav tøying. Du kan stå arbeid her til at det er faktuelt fullkomlig rett, men så færre jøkken og løse hatt opp, nå er hatt lett i vera. Men her gjør jeg akkurat, her er hatt lett i vera. Her gjør jeg akkurat, hatt lett i vera. Sørst du. Så at det er en sånn væreslig tillæging, væreslig tillæging og oppløsing av og ta i du gjørst nekka, så er det just hessen setningen her, eller hessen tru årene her, eller hatta tinger, hatta her, ta i du leser kjøtt, så er det lukka som en klumpur ui her, og så vil du gjøre akkurat vi akkurat til pette. Og så gjørst du til. Just til pette. Men ikke ærestane, ikke atlastane endelig. Således at som høyld så vil teksteren lattare, fløyer lattare, men det som du har gjort så væreslig, utan at brøyda den faktuella tøytningen, du er bare åra 2-3 år her og 2-3 år her og sånn her, åra da eller brøyt åra rævfylgjena, men ikke sånn at det er mest nek anna, men bare at det sitter arvuse. Således at ut av staure da høyla er det øyla punktligt, øyla altså år 4 år, men ingen gav tøying vil gjøre på tammatan at det er bare år 4 år. Men i utgangspunkten er det her man arbeider utfra. Jeg trykker til er ordentlig at det er retta. Ta det kommer til Bibelen. Tar man arbeider i Bibelen, så er det arvis enn alt annet. Det er altså arvis enn alt annet. Det er så allmetaliga trøttande og syrgelig at si du hittar ut av føresko Bibelen her. Og du hikker, altså jeg minnes det fra 2006, 2008.
Och så hukte man i Bibelns dal och kvart Bibelns Victor och det som du såst i King James ta vär slett här alltså. Ikke, jag ankunde var det så dant, men det är inte det som dubden och fiddlerna och klarlögan och allt som du sagt i King James. Eller at den simpelthen til at det var slett ikke her. Slett ikke. Ja, så kan det flåa så vel og ljøa så vel som det vera vil. Men ta i ting, brått og lytel ting, år og setningar og akkurat nuanser er bare fullstendig skåla i vekk. Så er det ikke godt arbeid. Men hitje er jo i Luthersa Bibel, det gamle dansk og King James og hitje etter tingene, så sutt jeg til, ja, det er her, men det er, hetta sitter av danskun, hetta sitter av turskun, hetta sitter av enskun. Ofta er det nesten loika, men kvart er det lyd sin drøvelse. Tog at det er jo dangst, eller at det er jo tugst. Men det er så ikke vekk. Her er en himmel hvor i monera, og til her er vil lenda og enda. Til nu er det så løys at det viskar akkurat som nu tar jeg arbeid i 14 år vid teksten. Jeg følte akkurat som nu, siste 2-3 måneder, at jeg er kommet i jøkkenen og er dyr og i prosessen er kommet langer. Men det er stadigvæk væreslig, til øyla, og det tekker lenga tog. Det er ikke så at jeg sitter bare her, kan se at han bare bønt ved teksten og heldig ratt. Nei, det er sånn at jeg sitter meg i lenestølen ved en iPad og leser teksten og kopierer 2-3 år og paster det inn i et notes-dokument. Og så sitter jeg årene nå, så skriver jeg en poil, og så skal det brøytas til. Så husker jeg vel om det er rett, ja, det er rett. Og så gjør jeg neste retting. Kanskje en 4-5 hver er så. Og så gjør vi 15 søyer. Og så mailer jeg til teltene, og så gjør jeg øyne retting og lyd i henne til jeg har gjort henne, og i dokumentene. Så sånn at det øyla væres litt. Når vi har gjort dette, lite hatta. Gjort dette, lite hatta. Og tenker sen. Og det har vi gjort alle tøyene, og på tannmaten. Alle tøyene, siden 2016, så begynner jeg at rattlesa til æreprenting. Og det er et Word-dokument som er over 300 søyer lengt nå trantene. Til alle brøytingar er dokumenteret her. Hvert han øyneste øyn, øysene og tømføren her som jeg har brøyta tilnækka med færen atter til det gamle. Til alt dokumenteret. Og hver rattlesing hever sunn lid. Hver rattlesing hever sunn lid. Og hver ratting og hver verser er skøyt opp i endan, så som du sørst prosessene, hver det begynner, hver det enda til. Hver det kom til, hver det enda. Så det sera omhyggelige gjørst, det er det. Vi ødlen hoa og ødlen hjärsta, ødlen alve, alle er styrke. Just så som Jesus sier vi da at elskar god. Og jeg vet at jeg elsker god ved at elsker hans år, særlig at jeg tar tid til å kattle han og give meg. Tar tid til å kattle han og give meg, så skal jeg genge høyt opp i just det. Og de som ikke sutter øyne, de sier ved meg, hva sikna han øyde, altså. Du snakk, for at for 15 år siden hei du hæsa tennastna, det burde du nekveldig gjørst. Nå så jeg sinte møte gode. Jeg tenner nemlig gode. Jeg fann ikke på at det her. God sier vi meg at jeg skulle gjøre det her. Jeg falt meg ikke foran for du, og vær slett ikke foran for du, men som jeg begynner jeg å si, at det er vakse ui mer. Det begynner jeg et avvist sted, og det var øyla font, øyla tungt, øyla lengt, øyla torskilt. Men kunne det skiljast? Nå er det blivet så løsner etter håndene. At det er løst opp. Knutene er løst, det er lukket som javna, det gjør bønt, det gjør grått. Innanfor retta tøtningen. Men føreskon. Jeg tittar som i røyne, og til her til jeg vil komme fram til, men ikke, tog ikke så løs at hun er bare for snatchemål 2022, bla bla bla.
I vil ikke. Bibelen er ikke en lattrapabok, der skal en omgående gjøres til. Hon skal lytta til opp. Hon skal ryka til. Øysene kognitivt skal hon ryka til. Og de som sier at dette sier man ikke, ja, hvordan langt har de prøva? Her har de prøva. Morgen øyna fyr. Tog at tja mer, da jeg begynte å lese enske King James, det tok 2 måneder vid daglig bibelestere at vi var førefyr, at lese henne, selv om dodde engst utmerska, jeg bo i Hetland i 5 år. Da jeg 15 år dodde jeg engst bedre enn førest. Jeg dodde engst rettelig vel, men hon er tung. Tog hun hever sin egna malbuna, sin egna stil, og det skal Bibelen nesten heve, det hever hun. Hon er sin egna bok. Hon skal ikke gjerast verslig, hon er antlig. Hon skal ikke gjerast mannlig, hon er godsår, hon er ikke mannår. Godsår. Og det som hon sier skal være faktuelt, ratt, punktligt og neft. Men det blir ikke være av nei og tungt helter. Kan det lattast utan å brøyda tøyting, utan å missa nekka, så kan man gjøre det her som man kjenner av seg at man burde gjøre det. Men det er ikke at det skal gjøres alle stedene. Så til det. Amen.